Ja, så är vi efter här vid en sändning ur Iktus. Vi förbjuder kunna vara hjärtliga välkommen. Och där har vi finnit vidtjan av en förringe som har bo negvar i Danmark. Ja, han har bo omlai 23 år i Danmark. Han heter Hans Paule Sundstein. Han är vidtjan här i Färjön nu. Och han är en tvär viker här. Och han vidtjar omkring samkommer. Han har en bådskap som Herren har lagt honom av hjärta som han inte kommer att ända hans här sändningarna vid. Men nu får jag att prata vid Hans Paula om hans här liv, lyga från början av och upp till dagen och idag. Hans Paula har ju till att utföra det här tunga lagna som en liten smadrunkor att han gjordes totalt blinder. Och det har han varit så gärna. Men hur ska vi ta sig för sig och andra vägskifter i hans här liv? Även hur ska han möta herran honom? Det kommer han allt att greja och komma från. Så Hans Paula, hjärtliga välkommen i Iktus i dag. Tack för det. Jag hoppas att du följer dig väl här du sitter. Jo. Ja. Hans Paula, hei, du kunne greit dere som det første fra tøyne for foreldrene, hva det er, og ommener og abbaner, hva det er. Hva er det? Ja, foreldrene kommer Lydia og Jekvann Sundstein. Ja. Papen og Jekvann Sundstein har jo haft et visst her i Følgen som grannskåare, og her omframt eisne som politikare, og her fra kjenne Ekvann. Og mamma min, som opprunnelige i Klaksvøk, og et Marsten. Hei, Marsten til etternavn. Marsten. Marsten, ja, det er rett, ja. Og hun så vær heimagengande og vær gav i okken bøten. Og hun, ja, hun er tidsar i huset og sørst fyrt, ja, som gjør jeg skuldig her. Hans Paule, hvordan er sysken er det tid? Vi det tror jeg. Hver er den eldste? Den eldste, ja. Og hver er det sysken ikke her i dag? Vi det er ødler. Ødler, ja. Kan du si at du synder om abbanen ikke her og ja. Om henne her? Abbanen i Klaksvik at Jakob Paule Marsten kom opprunnelig ur havn, men som unge flyttet han til Klaksvik her. Hver han började att arbeta i en förrättning av stången. Och hver åttet han handlen? Jag hade det Kjellbro som åttet han. Ja, han också är något ens nya. Ja. Och omma min i Klaksvik kom upprunnade ur Porskjöre och ett Laura. Men hon dag långt i 35 orsaka av skleros så jag var bara 8 år då hon dog så han har inte nekv minne om Abbaden, du säger han kom ur havnen, ja? Ja, Klaksvik, ja. Han blev kallad ur havnapallet. Nettopp. Havnapalle, så er det sikkert nemmere jeg kjenner han. Ja. Men så har du en Og så har jeg så en om og oppe her i havna, eisne, ja. Ja. Johanne Malene, som var om og min i havn, og så Hans Jakob Matras Sundstein, som var oppe min. Ja. Han røpte vanlig for Hans Sundstein. Hans Sundstein, ja. Og hva arbeid har han? Han var lærer av Naukasjonsskolen i Havn. Og her er nok negver
som har tidsi pregf anna okasjonsskolan som har kjent han. Han ikke gjør seg tog. Ja, men Hans Paule, kan du så fortelle oss om hver og to blir føtter og vekser opp til første årene til det her? Ja. Og det er noe sånn at du ser alt trus. Vi er føtter og i Søborg. Positivt nok av en føyeklinikk som en først dame eier. Ja. Altså i Danmark? I Danmark. Klinikken eier Astrid og Regvis klinikk. Ja, ja vel. Ja. klinikken la faktisk hoten om hoten vi tog kompleksen av øyboen som min foreldre bor jo i. Så hun la seg nær vi. Og husmuren vid klinikken var prutter vi gjennom største gjørter av neonrør. Så det var så godt som det kunne være? Det var veldig funnet. Og du vekste så opp i kurset det første 6-6 årene til her. Er du i Danmark? Ja? Det er jeg her i Søborg. Jeg skiftet bodde nok i forhånd allikevel, men, ja. Men egentlig det første skje i årene ja. I Danmark. Kanskje greier kunne synde fra Treimann Arne, hver det bo og så leis? Ja, altså vi bo i Søborg Torv det første årene, inntil siste min eisen var født. Så ble den leiligheten ganske heldig lydel. Så fikk vi en større leilighet i samme eiendomskomplekse bare ut mot Søborg Hovedgade. Og her bor vi så oppe i fjord i hatt. En deilig og stor her leilighet. Og så hadde vi bøten en gåan lukka i en gær vi kunne spela i, utan vanta fyrir jeg kom ut i. Trafikken og så lest der. Så god trygg omkvarve til at vekse opp og spela og jeg kunne møte jaunaldrande kamerater som bo i mine egne oppgang og i granne oppgangsene og tog oppvokset i tvoi malter, altså jeg tog seg først heima og fikk tog seg dangst vi kameratene og kjammer og tog kunde jeg tog seg bare først og dangst langt som 2 år gammel. Så det første, aller første baden og arne kjøtt her, det var noe lukkelig baden og arne i København. Ja, kjørst. Ja, kjøren er hjemme gengende mamma. Ja. Og hvordan er det vi papanen Jekvann? Altså, var han under utbygging, eller var han livet? Ja, han var under utbygging. Ja, vel, ja. Som, ja. Som granskåare. Ja. Og blei livet ta i togene? Og så rønte han i Einotrus å teka pregf til statsautorisere revisor, som misset næst. Og så skulle genka og gusser et år og han kunne røyne atter og det år får vi så til følger hver han så arbeidde her heima og hver vi bo i havn og i Krogabrekke og men vi bor her ja hørte det eisen godt. Ja, nettopp. Så det, men da du kom fra etter til Danmark her, ja. Her tror jeg ikke færre skole ta, men sundagsskole gikk du i. Kan du greie å synne fra sundagsskolen? Ja. Og hver du ganger sundagsskole og lærere og sånn ikke? Tui, altså foreldrene kommer vårt sikkvante og er oppvaksen i trunnene, og de tog meg kommer til i sundagsskole og i Torsgade. Hver de selv gikk til møte. Var det i Torsgade 4? Ja. I brødersamkommende? Ja, ja, det var det. Og
Og her kom jeg så i søndagsskola. Tja Else, som er kona tøyn. Ja, det blir han ofte enn å snakke om. Hun minnes det vel som søndagsskola baten kjønns her. I halde selje, hun minnes ena situasjon vel. Ja. Hver vi skulle lære ørendene fra Salma 23, 1 for 1. Et vers hver sundag. Et vers hver sundag. Ja. Og hver jeg så kom første sundag og kom til Atlan Salman utan at. Ja, mener jeg. Ja. Men och simmar att han spalde och då då han in det här gjort rumligt. Det ger ju nog. men alltså det var ju så fantastiskt att långt som 5 år gammal begynte jag att förvittna oss till pappen han satt och läs Berlingaren. Jag vet inte hur det är det, men ta i tog Då var det sådana att kvarje för en lunch grind började så första bokstav i grindet, det var så verkligen störst bokstav. Next större än alla det där. Ja. Och jag förvittnast alltid om det här ena bokstav, stora bokstav. Kvart det var för jag kunde säga att. Ja, och händan hårt och jag hette förvittne fick jag lärt mig alfabetet. Ja. Arne er nått 6 års alderen, da kom de lese. Ena standant. Og som 6 år gammel lærte jeg eisen jeg råkna. Så tar jeg to for i skola. Så det som dodde du her så tingene, ikke det grunnleggjante. Ja. Så det er jo lagt av lærere kjatt her. Men vi må fære be av bløyene om å komme attervisen her, stor og Byrjunar bokstavun. Yeah. Det hjelper bøttenen. Ja, yeah, det gjør det. En sånn forskola tendenser. Ja. Ja, ja. Så hadde vår sundagsskole Arne kjøtt her. Ja. Hvor er lærere våre her i Torskode? Her var Vagn. Vagn Jonsson. Jonsson, ja. Ja. Han heter Større bøttene. Ja. Og det er oppad Større her i Brynleif. Brynleif Hansen, ja. Jeg har aldri bært av vår tætrutt i klassen. Minnes du hvordan negg bøten ditt var i her? Hva var det den 12-15? Ja, vel, ja. Her er deg. Ja, han spørte. Men så er det til at tid flyter til følger. Ja. Hva kan du også med å komme synder? Ta et par min lukker som har endt opp. Prekve og ja så jeg har gjort det at det var jo ikke skulle være i fargen til det var ungen granskåret i fargen så papet den var den første ja statsgodkjente granskåret som kom til fargen ja ja vel ja og heste utrustning så ta för dig till följare för att finna sig en hus och köpte dig. Och månadsskiftet februari mars i Furusrusta flyttade vi så ur Danmark hem till följare. Husen var inte helt klar till oss när vi kom hem. Så vi stod her synder som kanus, men vi hadde en god om og opp i havn som åpnet dittene for jokken og tok imot jokken. Og vi bor her inntil at vi kunne flytte inn. Og de husene som du flyttet inn nå, som papene, hva ja, stod det? De lå i om og stod her, nummer 8. Nu ser jag en adress som faktiskt inte existerar. Eller, ja. Götenavn existerar inte. Det här kvarteret var nybyggt och där på gödenar
som var her hadde faktisk ikke navn. Kvarteret fikk faktisk tve egnøvn. Ja, hva var det her? Det var Anna var Karmomboeren, og hette var millionærkvarter. Det var kvar sitt navn. Det var kvar sitt navn. Ja, jeg skal lov av fisk. Men så igjen, så fikk det, så gøte navn om man stod og gær, og hette var skvatsje. Nettopp. Om man stod og gær, det var altså pentkvarter av Byggvå i alt igjen. Ja, men det var pentkvarter til alle husene var lige, og alle var lykka, altså. De hadde anten betonggråan etla blåa grund, og så hadde alle morret træ, og så hadde alle grønt tæk. Så, ja. Det var så pentkvarter. Og medan du ert i Atreida som kom til Færger, så fikk du eisne genka i Sundarskola. Ja. Du var tjejare gammal du kom til Færger. Nettopp. Og til i Fyrutrush? Ja. Fymutrush? Fyrutrush. Fyrutrush, ja. Birgjana Fyrutrush. Ja, nettopp. Og du var enn ikke færre i skola, men nei. I Sundarskola fyrst du. Ja. Hver fyrst du i Sundarskola? I Ebneser. Og hva minnes du fra Tøytøyene i Sundarskola? Hvor var lærere her? Jeg fikk Svenika Lofte som lærere. Svenne Galofte. Ja. Ja. Og det var godt. Det var virkelig. Han måtte være interessant sundhetsskolelærer. Han var virkelig interessant, og tog det vel at greie og kom på den fra. Minnes du anker søve i Bibelen som han og damte særlig vel at greie fra? Ikke beinleis. Ikke noe som den var helt klart, men. Nei. Men to fyrir jo ikke bare sundhetsskolen, to fyrir eisene i en skole. Og det en særskole. Ja, man kan si at det som hender av venen her, jo at jeg blir sjukker. Ja. Av vare. Og i forutsett blir jeg sjukker. Ja. Og lagt noen røyne av kanna med å finne det av hvert årsrekken til at jeg blir sjukker men torrført jeg finne det av. Og jeg vil sende niger. Og etter stor omkanningen og nok så trobel omkanningen, så finner jeg det av at jeg har en bult av heilen. Og jeg må opereres. Og årsaken av disse operasjonene, så missar jag sjön. Mhm. Och hade hänt långt trutja fyra månader att han att kemi flyter hem till färja. Hade hänt ju juli månad i förutsås. Ja. Att man vill lugga är vi kom hem mars, ja. Så det är fyra månader att nå, ja. Ja. Och du blev blindur under operationen. Jag blev blindur operationen, men. Ja. Men alltså det fantastiska är som jag angående glömde. Jag har varit i något så djupare narkos under operationen. Och under uppväxtningarna lärde jag att jag kunde beväga näka som helst av kroppen. Så var det som jeg fikk vite at da jeg vakna helt opp og slå egnet opp, så ville jeg ikke kunne suttje. Ja. Og det lukkast med folk for her finnes ikke til å vite og bare akseptere dette. Men eisene viljan til at vilja få det beste bursurløyvnen allikevel.
er jo en fantastisk gåva. Ja. Men langt, men sjokt om du bare var tjej og er gammel her, ja. Så heier du et visst opplevelse ved herren. Ja. Kan du greie noe synder fra tøy? Ja, tøy herren veit det. Jo, vær vi og gjør den alle prosessene. Det heter en fornemmelse av samføring om viser og samført om, ja. Og jeg heisen viser jo at alle de bønner som har vi bi i firmaer og i samband vi er så store operasjoner som er gjøkken har vi til at gjørst at jeg utlevde disse operasjonene. Tui, jeg fikk av vita av en forsker, nekv og ersatne, at vi tjøkken at 20 år av skai, jeg var tjei, vi tjøkken en tilsværende operasjon, hver bare tveir har i livet. Og nega som han ikke skilte, nega som helst av, skilte om han var forsker. Det var ordet at vi bare som et ivliv, og vi var bare i føringer. Mm. Ja, det var. Det var kjølsamt. Det var kjølsamt. Ja. Hvordan brøttes løyve til at her, som smadranger til at du ta for, kommer opp etter, og for ut etter, og kommer av sjukhusen, og blinder? Men sjåan det brøttes løyve, det var nekv ting som jeg som smådrang gjerne vilde, som jeg ikke kunde. Og det var nekv å lære at akseptere. Men samståndes hei heter her uimer, at jeg vil eisen gjerne røyna at kjenne mørkene fire hva mulig er. Uttar det noe omstående? Uttar det noe omstående som jeg er jo i. Og jeg har omgått i yngst at ånden skulle sette er mørk fire hver og mine mulighet våre. Jeg vil selv ut at utforske og finne mørkene. Og det er ikke alltid veldig lukket lagt. Nei. Men men da er du tjej år gammel, og nå skal du i skole. Ja. Og da er du ikke i en den vanlige skole, men det som Johan kallar för en särskola eller? Ja, nettopp, ja. Vad är det som inte från tog? Först var det så att det var människan att det var nöjt att sända mig av landen nere på blindaskola i Danmark. Men så blev pappen värre vid att det var börja över en specialskola ute i Skansan kvar himmelsk brek blev undervist i tog vanliga skolagångt imiska präkar ja. Och pappen tog kontakt till Detle Wolsen som var lärare av skolan och spurgade om det här måte på att täcka med eisen och det ville gärna röna og vite om det er kun gengkaisen. Så jeg... Var det ikke annet her som var blinder? Nei, nei. De som var her annars, det var Dave, det var Årblind, det var folk som stemmer. Ja, det var mest hans sårene som var her fra begynnelsen. Hvor er våre lærere her ute, som du minnest? Altså, fra begynnelsen jeg var Jørmund Magnussen, og kona Detlev Olsen, Margit Olsen,
og Hanna Lisberg. Og Ditlev Sjolvur var sjående i eisne, ja. Og så igjen kom nek flere til at han var liksom så skjeit, tror jeg alt det var. Da kom, da hei her Trondheim til ikke utbyggving vi hver han hei tidje Serskai og Blindaskolan i Kallenborg og her vi finnje innlitt i Gustav er at hun tog seg blind bøtenæsne og ble så mye lærere herfra. Hvordan år var det hos denne her spesialskolan et eller annet Serskolan? Jeg var her fra 4 til 4. Så du tjekk ut på den år? Jeg var 6 år, ja. Og kom noen andre blinder nærmere her, min tur? Ja, her kom noen, ja. Jeg kan ikke sitte noen av deg bare. Nei, men her var også noen. Ja, her kom noen, ja. Men du var så tann som var den første og lukket som pionere. Ja. Og tar så at det er bare til. Nettopp, ja. Og tog var det rummelt at han får nye få oss her, ser undervisning eller han var under lærere oppbygging, og så valgte han at få oss her etter som sjøkfag, ja. Ja, Hans, Paule. Ja. Ja, to verer vanlige rapter Hans Pauli, ikke bare Hans. Ja, ja. Ja, Hans Pauli. Ja. Ja, det visker jeg som er naturligt for meg. Opprepter etter Paul-abonnum. Ja, nettopp, ja. Nå, men nå har vi ho til affæra, ta jeg til å uttale være gammel, eller hva det er. Ja. Ta kjemme til, ta hender nækka personligt uten i løyve. Det gjør det, ja. Som 12 år er gammel. Ja. Kan du greie akkurat synte fra tog? Det kan det godt. Jeg i Ebenezer. Men da var vel å gjenge til møte og høre bådskapen om Jesus. Men jeg var en ofredelig personer, og jeg ringte via sida stidler, så langt som møtene var det. Så ofte så gjør de det. Jeg var veldig glad for at Ebenezer, noe som jeg er, at her vi at det var hattaler rundt om, ute av gansjene. Så jeg stittlet meg opp av overste plattform her oppe vid balkonsen. Her som er sånn nyr i Vissalen, da? Ja, her som er sånn nyr i Vissalen. Ja. Men altså, ute vid trappene, her som bor vid sangboken stå. Her pleier jeg å stille meg, og så stande anten å telle bøker, eller stande å telle søyer i bøkene, og i menn i lortet. Løyke som for jeg være beskjeftiger vi omkring, samståndes vi, og jeg har en den her fysiske ofrin og umver. Og jeg hører så gamle Anders Lån, og så er det mer gamle, lese opp de velkjente årene fra Johannes 3:16. De så leis elsket i god heimen, at han gav sånn i enbårene. For jeg kvørt han vi tror at han ikke skal fortæpes, men her var evigt liv. Knapplige
brast nega inn i mer. Jeg sa at jeg var en synder. Og tørva jeg dårdene fra Gud. Jeg brast og gråt. Og jeg sette meg av trappene. Og jeg bare græt og græt. Knapplig så kommer en opp til munn. Det Sigurd Berghammer som har i steg nere ved nyest og tjive folk sangbøker da det kom. Var det ikke Sigurd og Reine? Ja, årsaker Sigurd og Reine, ja, årsaker. Ja. Han har i steg her nere og tjive folk sangbøker da det kom til møte. Han i hørsten. Og han kom opp til meg og spurte hva var galt. Og meg etter minne og skillet fikk jeg sagt så la seg som en kreat. At jeg har finnet hessa erkjenning av at jeg var en synder. Her av trappene med han til frelse med meg. Sikker og regn, ja. Ja. Det han var så underfullt og deiligt. Og, ja, men altså. Det var godt å ha kunnet si at nå vet jeg at jeg er frelster. Den sæla vissan er vita Jesus er min. Jeg har ikke hørt det spalt sannsyn, lov sæla vissa. Ja. Er det en sanger til dama vel? Mer dama han så omedelig vel. Og så kommer du heim til kvalite, og at nå du har blitt frelster. Ja. Yeah. Det første du forteller deg fire, hva er det? Det første jeg forteller deg fire, det er om Abba. Om Abba, ja. Ja. Yeah. Yeah. Om Abba, at tinkes ved noen. Ja. Hvordan reagerer du til deg? Det blir jo glede. Det er det som hender til familien. Ja. Jeg ser det at jeg bare kommer hjem og forteller at jeg kommer til trygg for Jesus. Ja. Det var en stor dag i din liv. Det var en stor, stor dag. Ja. Og 2 år siden ble jeg så døpt i Ebenezer. Og det var eisen igjen. Virkelig en stor dag. At uppleva detta att få allan kroppen under vattnet och ta mig så ta jag kom upp efter så lukar som att hela andens kraft bara kom vältande ner i regn. Det var så størst. Ja, Hans Palle, hadde vært størst av høyre, hadde vittnesporen kjøtt her, og jeg trykker jeg ikke at alt det som sier lusta, eller sier du hytja etter åkken, og høyre, at jeg har vært glad for å høyre det her. Og vi færre vågjere frem, Hans Palle. Ja. Hadde her er i 1923, så vidt er det vi har råknet ut. 1921, ja. Ja, 1921, ja. Og i 1921, eller 1921,
Ta fært hun nyr av kostskola. Vi har fjærsfæri nyr av kostskola, ja. Ja. Kanst du greie å kunne synte fra tog? Hver fært du av kostskola og hvordan og gonger det her? Her er det vi tror jo er, ja. Ja. Jeg fære av kostskola i Kalundborg til en blindaskola. Fire bøtten. Og hver og i... vi byggva av Daldun vi en cirka 15 bøtten av hver er Dald. Og Daldun er litt nok så spjart av en stålen økje. Vi så en skola gymnastikksale, svimjehile, og en sportsplass, og så er hun midt i det hele. Var det nekve nærmengar her? Ja, her var det nok så nekve nærmengar, ja. Var det erføringar enn du? Ikke erføringar, nei. Det var nok fra grønningar. Og en utlending kom meisen. Du, og til trøyene var du glad for det? Jeg var, ja, på en måte var jeg glad for det, og på en annen måte var det eisen nok så hardt. Og på hvilken måte var det hardt? Det var hardt, og på den måten at ofte følte man seg ensamadlan, ikkje høyra til nekastane, til at vita at man lukkar som høyrde under nekra pedagogar som lette og styrte systemet, men som slett ikkje høyrde til omsorgan og kærleikan som ens foreldre ville ha haft. Det er nøyvd. Det er nøyvd, det. Det må det ha vært gjort, ja. Men, Herren, han kjente til det her. Og han sendte en sende på. Tog jeg har gått et halvt år etter nå at jeg var kommet til skolen. Da kom en etterløsninger til skolen fra en familie i Kallenborg om de hadde nærkene ur følgen som var av skolen. Så vil de hjertens kjerne ta seg av vidkommende. Vil du si at du flyttet hjem til deg her? Nei, jeg flyttet ikke hjem til deg. Nei. Men det var det lukket som jeg er så tryggvande folkene livet lukket som en andelig foreldre fyrer meg men jeg var her. Var det nærket vi at de sendte en løsning, de visste jo ikke om at du var her. Nei. Og de kjente ikke familien at jeg var her. Nei. Men hadde vært jo et beinleis bønarsvær. Det var det. Det hadde jo det som du hever bygget herren om. Ja. Beinleis maten. Ja. Herren svær er lengt ut om det som vi skiljer. Takk gjør han. Og hvordan, du sier, hadde vært holdt år at når du var kommet, og du er jo tve et holdt år av treet. Ja. Hvordan røntes så de følgene? Hvordan vært han fellesskapen ved de følgene? Går. Ja. Det var tryggvande folk, sier du? Ja. Kom så gjerne samkommet sammen med Heimund her? Ikke samkommet, men jeg kom hjemme til Heimund hver dag hilde møte hjemme og hjemme til Heimund. Hadde du til bøden som var av tunnen aldri? Nei. Det hadde bøden som var eldre enn jeg. Men det var ikke at de kjente erføringer. Sier meg, og her er så tjonen jeg, nå er det ikke var lijen,
Nu vet jag inte om det är jag löjv i det här. Eller hejde en exempel vid det 18 år ens, ne? Nej, inte nekv. Nej. Det må jag vikinga. Ja. Nå, men hans palle. Ta gonger fram etter tjo okon. Ja, ja. Vi må bevega oss om vi gjør det. Ja. Vi tog infera hans, ne? Det gjør du. Og vi tar 15 nok så nekv, men vi tar hans inte etter. Ja. Så flyttet du heimater i 3,5 år. Ja. Og ta skilje at flyttet du heim til foreldrene byggva et eller annet? Ja, Thomas, ja, ja. Eller sagt hans, ja. Ta efter 15 år gammel, eller? Ta jeg 16. Ja. Men ta først du i realskola? Ta først i realskola, ja. Greier kan jeg synes fra tog. jo, men jeg tar på kjipa så fyrir at jeg kunne komme heim og genka av realskola. Og det ble så det sørste livet som kunne ta realskola prek opp i høytelån. Og ja, jeg kom så til å genka her til 3 årene og Uppi höjdelen och enda i eisen vi att få präck. men kör var inte. Det var pumpa av en. som är skilje till hej omgående åren var det en närmänker som var blinder av realskolan. Det är omgående åren var det en blinder som är teacher i realskolan präck i färgen. Nej, så du var den första? Ja. Ja. Og hvordan gikk jeg sier 3 årene, altså hvordan gikk undervisningen og så var jeg, ja? Altså undervisningen gikk jo vi at jeg sånn at jeg finner til jeg nei jo hjelpartalene. Ja, til jeg finner til bæn igjen skolen og heim til hus. Så er sånn at jeg har mulighet for at lese de bøkene som vi skulle lese fra bandet, og var det noe som jeg skulle opptake fra en undervisning, så jeg i mødlaget for tog. Og jeg har jo imisk hjelpartal, altså, ja. Som kunde göra möjligt för mig att jag fyllde vi i undervisningen. Ja. Ja, Hans Paule, nu har vi ett hot till att vi får flytta oss ur Höjdelen och Åman och i Havnerna. Kvar du har en omme och en abba. Men jag vet att omma tog en höje sedan tryckning 4 år. Kan du säga några synder om henne och ta förhåll till hela omma? Omma mun var ein fantastisk kvinna. Hon var ein hetla i munnen løyve. Hon var ein sted hver man kunde komme og utøysa sitt hjärsta og finna svalarfri. Jeg er så takksam for jeg har haft det ommene som jeg har haft. Og har mengen takket gode for henne. Hva er det du har gjort ut i noen andalige løyve? Jeg viser jo at hun var en bønarkvinne som virkelig stod vakt om familjerna och sörde för att sätta skölder upp om öll sina kär i Jöggenbön. Du var ju en unge dronker och vi har sina handikappen och när vi är blinder så du var färre en åktunar i Jöggen och kvar myskar andaliga löter. Kvann tydning hegen för dig ta? Jag tar hej om det här tuttning att jag kunde färra till henne, jag kunde tåsa vid henne.
Jeg kunne tåse ved henne om alt. Hun skilte deg i alle før. Og hun skilte meg alt. Det fantastiske vi henne var, hun sier ikke alt du selger negv. Sværa ikke alt du selger negv atter til det som hun sier. Men de få årene som kom fra henne, de var underfull. Men så henter nega som en kjelkur i tøyne løyve, Hans Paul. Det som kjelka er med og som virkelig fikk det heil at brata saman, det var at hun i 1944 stod et år at hun var kommet heim og framvei stjekk i fyrsta real døye. Og enda er en åhap vegna en klassekamrat kommer. Og så hvordan døg hun? Hun ble ivkort av en klassekamrat som kom kårende og knallest. Mm-hmm. Hvor er avvurskan hei hette her og til Andalia? At du miste hendene som var hettlan ut i løyve, for jeg bruker det egna år og jane. Det hei til avvurskan er at jeg, ja, jeg miste trunna av god. Komst inn i en andalige myrska? Jeg kom inn i en virkelig andalige kreppu hver, og jeg virkelig bare må spyrja jeg mest med sjål og hatt. Hver kan god vera? Kan god virkelig vera til? Ta i sort kan henta. Ja, så du kommer inn i en andalige Röndartug. Ja. Som värer i Nekvara. Hon värer i 20 år. Här så 20 åren. Hur så får du dig fram? Ja, men alltså, de färer fram så lös när att de två, gott två åren som är efter mig nere hemma. Jo, är nog så drudg. Vi får att föräldrarna kommer. Og du vet eisen så leisner at jeg er livor vi realprek vi for uhøytalund så vil jeg sende nyer av Blindeinstituttet i Danmark og her må jeg så røyne at finne det av hvordan jeg kan klare meg og ja, men så var det så først vi at kastet seg ut i alkohol. Først så finner det jo at det er jo bare tonelag ikke ved noen. Og så får jeg prøve å leite etter noen øren og ja, men simpelthen at struja se i jøgnen og på imsen hot og prøva en rikvi av tingene, altså. Lykka fra alkohol til hasj og til tabletter og alt mulig. Mhm. Men eisen inn i middelen lukker som prøver å ta et stru opp og finne noen veier og løsene jeg er gater som ja, kanskje andre de sier ikke av den store tutningen, men som, hva som sier, få lov til å henge sammen. Mm-hmm. Inntil den dagen er at den første
kristna radiostationen ska börja. Ja, det är kämre att tycka att det blir som vi ändå nått jag. Ja. Att han har tog jag är. Det har också sett att det ska börja en kristen radiostation i Köpenhavn. Det är apostoliska kyrkan som ska hävisa radiostöjna. Og hun heter Rema Radio. Og en av mine gamle kjenninger fra Værsjøsene. Han skulle bytte henne opp. Han var en tryggvante. Og han spurte meg om jeg ikke ville testlørsta til disse radiostøyene. Han visste at jeg bare hadde gått antenne opp etter henne. Jeg gav måttøk omstøver til i forhold til senderen til dem. Og jeg eisende jeg gav utgjør elektronisk og gav øyre. Så han mente at jeg var den ideelle til det. Og det gjør jeg gjerne. Og det gledde mot hjertet at høyre. Tone-like. Hva Jesus ble lovpruster. Og da jeg var gjørst nær graferer, så kom han en dag til munnen og spurte om ikke jeg ville vite et ungdomsmøte. Og jeg også sa meg syndrom, så sier jeg ja. Og da jeg var vite et ungdomsmøte, så hendte nærkere. Og medelig er fantastisk. Da er alle flokkene her som unge folkene som var i omme, ganske han jo akkjennende til alle, de får jeg by. Først følte jeg meg fullkomna fortapt han. Og visste ikke hva jeg skulle gjøre av meg selv. Men dette var han som var leiere av ungdomsflotsen og lagt til merkes. Så han kom ut til meg og leie hånden av meg og sier jeg bare skulle være rolig og ikke være bensjen. Og jeg rann så slapp jeg av. Og knapplig, ja. Så kommer en kraft i meg. Så full av kærleika, som jeg ångan tøy har vi opplevet før. Og jeg høyre årene Hans Paule, nu du atter mun. At møta Guds kærleika, hver han teker motir einun. Løyka mykje hver man hever gjørst. Hver man hever utgjøy. Bæra vi opnun ærmun, tekur mótur ænun og sér velkomin heim. Det er så ómetallig og fantastisk. At það brøytir ein fullkomlig. Jens Paul, han var en lykastor, kanskje en større løte enn Taito, deres frelster av fyrsten tog, yeah. Som sier deg gammel. Ja. Ja. At han har 20 år, kan man si, bort fra herren. Ja. Ja. I sus og dus. Ja. Men så gjennom, så har du haft et meningsfullt liv, har vi skilt.
Søren tør har vi haft et meningsfullt liv. Og du velger å flytte ut København til Jyllands. Ja, jeg velger så... hvis jeg lykker meg å leve med å nevne et ting åren. Så jeg kom faktisk ui med noen andalige liv til å stege hver jeg opplever at være øyelig og splittet og i forhold til nekv ting som jeg har hørt nekv taler fra imenskom predikanten og taleren og det var ting som jeg ikke kunne få til å henge sammen og jeg ber til Herren og sier vi han Herre hjelp meg, vi har fått kilo på det her. Og jeg sier bare ut vi han, Herre, om du vilt, så vil jeg råkne alt det som jeg selv har lise og lasht, og alt det som jeg blir undervist i. Alt det vil jeg råkne fyrir åndsje. Om to og nødjum vil læra meg med tøyns anlegg. Herren han tok meg på året. Men han førte meg ut ui a tutsi ara lengt. Ja, kan man kalla det øymörksvandring. Hver han lærte meg om gusse strugje ui andavegjene sambart rúti hansara. Og hann utrustaði meg og gjörði meg búnan til að vera ein stursmæður fyrir rúti hansara. Og til er jeg takksamme for. Til det at du har gledet til noe i det. Ja. Ja. Og jeg vet at du har lagt samskiftet ved noen folk, ved andalige, og eisende trymelige, og i tannforstand at du hjelper teimen som er i samme støve som du. Ja. At til dem som bruker de framtøkne tøknene som er i det. Ja. Til dømes telter og iPhone. Ja. Og iPad. Nettopp. Ja. Kan du fortelle dere synder om det her, og jeg vet at du og tidser anker ut vi som du atter av vysokken. Hvordan du? Kan du gjøre det? Ja. Ja. Gjerne. Ja, så må vi bare sette skjermen, eller sette kamera i disse apparatene som du behøver. Og hadde her hadde her iPad-er innkjent? Hadde her en mini-iPad. En mini-iPad-er, ja. Ja, og det og hadde det her to bruker, ta i to underviser blinden, hvordan det skulle bruke disse her tøknene. Ja. Ja, du bruker henne selv, uten noen problem, skilje. Ja, ja. Og jeg har store glede av henne. Det har vi. Ja. Men nu måste du bara förklara oss. Det ska då. Det är så läst när att en och kvarion iPhone och iPad är existerar heter här system som heter voice over. Och det vill säga att en och kvar printer kan bara få aktivera det här och så är det brukbart för dig. Så är det lika att lära bruka det.
ta kommer här till. Ja, du säger voice over. Ja. Vill det säga det samma som att alla texter som kommer av skärmen, han fär eller rött? Ja, alltså man förlis texten från ikonen upp, alltså här. Ja, netto. FaceTime, fotos, kamera, kort, ur, fotobot, kalender, 28 august, och kontakter, noter, påminnelser, blärkioskmappa, iTunes, App Store, Game Center, inställningar. Allt av det här för rött. Alltså, yeah. Vi lyser ju upp. Ja. Det är ett av voice-over, ja. Ja. Och vi att det är bara lika som kör en finger uppåt tvärs av skärmen så flyter det sig från fält till fält utan att det behövs att peka av fältet. Mm-hmm. Och då säger jag, om jag vill in i inställningar så kan jag bara göra inställningar. Så jag öppnar inställningar oavsett här att jag inte har tappat av inställningar. Mm. Och det är också åskilligt för dig som suttar. Ja, det var jag säga. att man kan göra det på tammata. Så i här som samband här var det en lättare utgång, yeah. Egentligen. Yeah. Men det är väl ont. Men inställningar. Men såläs och så kan man ägna alltså bruka teltpost och sms på och färra internet och läsa hemmasugor och... Alltså Hans Palle, det här ser det samma som att en av kvar som inte har sändat här en teltpost kan göra det här utan vad gör det. Ja. Akkurat som man sänder till en av kvar annan. Akkurat. Ja. Och han tar teket han teltposten fram så är han som sagt voice over funktionen för att ta i kraft och han releasen upp för det. Ja. Så läs jag. Och hade jag det här som du lärde underblind? Det lärde jag så underblind att bruka nyer och imsa detaljer till det nekva krokar och just ner. Ja. Det hade inte stundet till att jag hade det. Nej. Men nu har du givit och en och med till att gå och hittling och du visste att man är inte tälterna, hur du brukar tälterna. Ja. Nu kunde vi lägga iPhonen om och kanske... Ja, lägga iPhonen om. Det är något att säga som iPaden. Nettopp, ja. Jag kan inte säga mig så länge att det är som möjligt. Så. Ja, det är så bort att spyrja, men alltså blindskrift, det är du så. Ja. Välkommen. Nu säger hon välkommen. Ja. Och jag och några så ständigt det bara skriva. Ja. Ja. Så här chatt så kommer jag kört programmet som är klart. Så. Ja. Så är det snart så. Så är det nöjd till att göra det här som ånden öronta av mig. Det är att slå som musoplatna från. Ja, oh, jävel. Så hon är simpelthen bara till för ägelse för åken som inte sådär. Och så? Ja. Och vi andra vet att det är avhängigt av musen. Det är totalt avhängigt av musen, men för åken som inte sådär är hon bara till för ägelse. Ja. Ja. Så hon ska bara slås fra. Och han är du slå ifrån nu? Ja. Ja.
Og så kan jeg så trykker jeg en forbokstav her, så, så har vi så til døpes en mappe her. Her har vi biblene. Windows Internet Explorer, den hellige bog Bibel, ny fane bladside, meddelelse, tryk alt plus ind. Så aktivt ikke så vægte på den her webside er blevet begrænset i tid. Så vil sige, at der er tryk en bibelelæster, eller bibel og oplevelse. Hvorfor frem her at heltene? Ja. Og, og der vil lige se op for der. Ja. Ja. Velkommen til Bibel. Blank. Din autoriserede oversættelse er 1992. Og det er så den autoriserer i sætning fra 92. Ja, og det er faktisk en utgave som, som jeg selv har oppbygd i heimaskriformat. Og den her bibliotekjonen her? Ja. Ja, vel, ja. Hva annet, hva er, hva annet har du her som du... Så har vi eisen alt som jeg har liknande ut i heimaskriformat. Men akkurat. Som et mannakort. Enter. Windows Internet Explorer. Mannakort. Find et ord fra Bibelen ved at klikke på et af nedenstående links. Meddelelse. Tre tit mannakort. Hvad man kan dreje sig et mannakort. Ja. Nu kan jeg til dømes sige... Jeg prøver at tage et mannakort nu. Ja. Ja. Side med. Link 151. Link 152. 152. 1. Salmernes bog 121, 3-5. Salmerne er 121, 8-5. Åh ja, det var mannagott du fikk nå. Ja. Ja. Og så er det største sånn at man kan klikke her for å få teksten. Og teksten, ja. To links. 152, Salmernes bog 121, vers 3. Han lader ikke din fodvakke, han som bevarer dig, falder ikke i søvn, vers 4. Han som bevarer Israel, falder ikke i søvn, han sover ikke, vers 5. Herren bevarer dig, Herren er din skygge ved din højre side. Link klik her for at læse hele afsnittet fra Bibelen. Link klik her for at komme tilbage til valget et nyt mannagrund. Ja. Ja. Og har det her så til som to lærer, underblind, ja. At bruge? Ja. Ja. Ja, men det her er en standard. Hans-Paul, nu har vi sett nok så langt her, yeah. Og vi er ferdig at, at enda nu, eller heit okre andre som du vil det. Det eneste som jeg kanskje lukket kunne ha skått jo på her, det var et her vi at jeg i 2002 fann at stressnivået i København var vår for størst for meg. Og at det ikke lukket som makta i at klara løyvi i København langs og måtte bort. Og jeg sagt til herren fire hver jeg skulle flyta til. Og jeg sa henne sjån hver han bort med jyllandskorset og tverstrik. Og jeg skilte at det var innanfyrt her på oss slik når jeg skulle flyta. Og Jylland. Og jeg får så å leite. Og det enda jeg så vi grinstet. Og hvordan går det å bo her nå? Og til desember er det 20 år siden. Ja. Er det noen andre føringer her som du ja. Kjenner? Ja. Ja. Ja vel, ja. Som du har samfellet vi. Ja. Ja. Og her er vi føresk møter eisene og i Veile som du kommer til. Ja? Og så, ja, så har vi vært vi Janan midler om og i Veile til disse første møtene som har vært hilden her. Og visst det deilig at komme yeah. Mittelføringer og til at jeg priser gode til her. Hans Bade, nå får jeg takke deg for det. Jeg holder vidt av å dekke øyne nek du har fortalt dere nek fra Tune Løyve. Og til her var vi hadde punkter. Du har lagt dere inn i uten løyve, og det har vært deler uten løyve, yeah. Mørker deler, og hvordan du har kommet opp av det, og det har vært og møtelig avhåvert og lærerukt. Jeg vet, Hans Pauli, at det er akkur som ligger her av hjertet. Kan du gjøre en helse til godsfolk i førjen og førje folk, en stort helse yeah. I samband med det som det ligger av hjertet?
Her vil vi enda. Vi vil virke gjerne. Jeg vil gjerne oppfordre alle folk i fargen som har trunnet av Herren Jesus og hjertet herre. Til at bruke trygt herre aktivt og i bøn til at omgjøre fargen. Så följer kan äga ett tryggt skölder från gode. Så välja och möter ödlån önskapet kan vara helt en borster. Hen. Tid har bruk för det ödl. Men utan att det tryggvande minnast til hetta og i bøn, så missi kjöldre sin kraft, du kjöldre skal vi heilun smyrjast vi nutjar i olje. Og vid nødt til at arbeida vi og på vestje. Så kære landsmenn, tætje, tikkara og abyrt og brutje, det sterkaste av våpne vi herren hev giv i okkun, der falt av hendene. Og i Jesus navn. Ja. Hans Paulus, skulle vi ikke, skal jeg ha en bøn? Jeg måtte kjenne. Ja. Herre, vi takker deg for jeg ser løt og du har givet oss her, sammen med Hans Paula. Takker deg for det som han har lotet vi oss. Vi ber deg om at du vil sikne deg til hver eneste en av oss. Og eisen i hese seneste avmenningene som han gav oss, vei oss ødlund her, av farja landet, at vi må tega til til okkara hjärsta, og at vi må hugsa om hetta tutningin av forbønene fyre okkara landet og fyre okkara landsmannen. Så herre, høyr du okkara bøn og Jesu navne, og sikna til hans Paula, og sikna til öll hansara løyv og hansara arbeid her nere og i Grinsted og i Jyllandet. Vi takkar deg fyrir han, og det som du har gjort i hans herre løy. Vi ber eisne for Taimon, som ber opp etter samme som han, at ikke kunne sutja, at du vil sikna alt her i herre, og alt her som arbeider i middelen hese mennesker, og røyne gjøre løyve lattere for deg. Høyre akkurat bøn og Jesu navn, det ber jeg vidt. Ja, så færer vi det til takke Hans Paula for en av sere ahova verda fra greying fra honom og fra innsjå honom alt godt. Vi innsjå at det en tur alltid til Danmark, og du måske hava det godt. Og i tusen to tekst vi henne i Hans Paule. Takk. Takk fyrir. Ja. Yeah. Og takk fyrir at somål og Herren signet ekon. Amen.